Ja, se hva jeg fant på kaja i Henningsvær. To utplasseringselever. Dere er med på hva slags båt? Meholm fra Frøya. Ja, du må se hva dere heter. Ole Martin Sand. Adrine Måne. Snu. Se der, ja. Veldig bra. Og her er skipperen. Ja. Oi, og du heter? Hva skipperen heter? Ok. Ja, er det bra å være på Lofoten? Ja, det er stigartig. Ja. Men ikke nok fisk? Nei. I dag var det? 13 kilo fløyt, sikkert. Ja, akkurat. Og hva er det slags skole dere går på? Går fisk og fangst og gjør ikke unna på fredag. Ja, det har vi allerede avklart. Det er fiskerinytt. Neida, det var fiskerinytt denne gangen. Er det greit å ha med ungdommer på havet? Ja. Det har vi gjort i 8. året jeg har det. Ikke sant? Men dere har badet på natten, da. Selvfølgelig. Neida, men det beste å natte med. Ja, ikke sant? Ja. Men det ser jeg hvert år, da. Ja, ja, det må man gjøre. Hva er det? Dere ror med garn? Ja. Ja. Og hva skal dere gjøre når dere er ferdige med fiske og fangst? Da er det lærling. Ja, og så fangskole etterpå. Lærling først, og så fagskole etterpå. Ja, akkurat. Og lærlingeplasser, det er det lett å få. Ja, det er ditt. Samme om båten. Ja. Du må være bekjent i hvert fall. Det er klart. Det er klart. Ja. Og så blir det egen båt, eller? Egen båt. Egen båt. Nei. Kanskje du har lyst til å bli styrmann på større båt? Ja, det frister litt. Det frister, ja. Ja. Men hvordan er det å ha egen båt og komme seg inn? Nei, det koster litt å komme seg inn i yrket til start, hvertfall. Ja. Hva kunne ha vært gjort bedre? I en startkapital. Ungdommer har lyst til å komme seg inn i yrket. Det var en, som, en ungdom der, helt der selv, som hadde sagt at hver gang ungdommene foreslo noe med, som hadde med kvote å gjøre, så ble det liksom rasling med sablene lenger opp i systemet. Så sa han, men da får de bare ta og gjøre det sånn at ungdommene får skattelette. Er det et forslag? For da rør du ikke med fiskekvoten. Så. Ja, og så er det snart hjem til påskferie. Det blir bra. Og da får dere med fly? Nei, flyet nedover. Og dere skal gå nedover? Akkurat. Da må vi jo håpe at dere er ferdig med kvota til da. Ja. Ok, nå skal jeg gå hjem og så skal jeg ete lunsj. Ja. Takk.